Deras land tar väl emot finska. Jeg elsker Askeladden, det så deilig på at det hjertelig velkommen alle sammen. Og til det der, ja, dere må gjerne applaudere dere også. Men i alle fall, det er hyggelig å ha dere med oss. En ny Askeladden er i gang. Vi har altså et fullsatt stadion, en slags fullsatt studio her i kveld. Og jeg håper at vi skal få publikum til å ta bølgen senere. Vi får se om vi klarer å fikse det. Og vi har tre deltaker som kommer inn hvert øyeblikk. Og de kommer til finalen, en av dem i hvert fall. Og får med seg noen penger. I går var det masse penger, i foregårs i hvert fall. Og en fin premie kan man få, og jeg minner om superfinalen som er på fredag, altså om vel en uke, og hva kan man vinne der? Se her av dere! Dette er en Honda Civic VI, den nye generasjonen Civic med airbag, sikkerhetsbjelker i dørene, servostyring og ny motortype som får mer kraft ut av hver bensindråpe. Her i studio, her er alt som det skal. Tavlen er på plass, klar med spørsmål og svar og stikkord og temaer. Publikum, la oss høre om det er noe lyd i dere, folkens. Ha det bra! Ja, dette her, det må jo bare bli bra, og da synes jeg dere skal klappe enda mer, for nå kommer nemlig Marianne, Torgrim og Anne Karn. Her er de!